Pakkeforløpet barnevern, kartlegging og utredning av psykisk helse og rus for barn og unge er et samhandlingsforløp som bidrar til tidlig innsats og godt samarbeid mellom barnevernstjenesten og helsetjenesten. La oss se hvordan. Vi har kunnskap om at barn og unge som mottar hjelp fra barnevernstjenesten har høyere forekomst av psykiske vansker enn barn og unge ellers i befolkningen. God samhandling mellom barnevernstjenesten og helsetjenesten er i mange saker essensielt for å gi barna nødvendig helsehjelp. Hensikten med pakkeforløpet er å sikre at barn og unge blir kartlagt og utredet for eventuelle psykiske vansker og rusmiddelproblemer. Målet er at barn som har behov for hjelp, får den hjelpen de trenger til riktig tid. Noen gode erfaringer fra de som har tatt pakkeforløpet i bruk, er at tilgjengelighet og veiledning fra BUP oppleves positivt. Det kommunale ansvaret for barns psykiske helse er satt på dagsorden. Vi har faste samarbeidsmøter. Informasjonsdelingen er bedre. Og det er større forutsigbarhet i samarbeidet. La oss se nærmere på hvordan de ulike fasene i pakkeforløpet er bygget opp. Pakkeforløpet består av 5 faser. Fase 1. Barnevernstjenestens vurdering og start. Fase 2. Samhandling mellom barnevernstjenesten og helsetjenesten. Fase 3. Kartlegging og utredning i helsetjenesten. Fase 4. Statusmøte. Og fase 5. Avslutning av pakkeforløpet. La oss se nærmere på hver fase. Fase 1. Barnevernstjenestens vurdering og start. I fase 1 legges grunnlaget for pakkeforløpet. Vi trenger god og grundig informasjon for å beslutte om pakkeforløpet skal startes. Barnevernstjenesten vurderer å starte et pakkeforløp, blant annet basert på kunnskapen vi har om barnet, sett opp mot relevante risikofaktorer og bekymringstegn. Er det flere risikofaktorer til stede samtidig, er risikoen for psykiske vansker og eller rusproblemer svært høy. Utgangspunktet vårt er at det er lav terskel for å sette i gang pakkeforløpet. Det betyr at hvis du er i tvil, så er hovedregelen at pakkeforløpet skal startes. Barnevernstjenesten inviterer barnet og familien til et avklaringsmøte. I dette avklaringsmøtet informerer vi om de vurderingene vi har gjort. Spør barnet om det kjenner seg igjen i vurderingene, og lytt til hva som er viktig for barnet og familien fremover. I dette møtet innhenter vi nødvendig samtykke til å ta kontakt med helsetjenesten. Hvis barnet og eller familien ikke samtykker til at barnevernstjenesten tar kontakt med helsetjenesten, foregår samhandling mellom barnevernstjenesten og helsetjenesten anonymt. Barnets stemme skal lyttes til både gjennom verbal og ikke-verbal kommunikasjon. Barnets synspunkter skal vektlegges i samsvar med barnets alder og modenhet. Fase 2. Samhandling mellom barnevernstjenesten og helsetjenesten. Etter avklaringsmøtet inviterer barnevernstjenesten kommunehelsetjenesten til et oppstartsmøte. Aktuelle samarbeidspartnere kan være fastlegen, helsestasjons- og skolehelsetjenesten, koordinerende enhet, psykisk helse- og rustjeneste inkludert psykolog, og spesialisthelsetjenesten. Formålet med oppstartsmøtet er å få oversikt over barnets behov, mål og ønsker, og å informere om hva som kommer til å skje videre. Her besluttes det også hvilken helsetjeneste som skal kartlegge barnet for å sikre at barnet får nødvendig helsehjelp. Hvis barnet ikke kan eller ønsker å delta i oppstartsmøtet, sørger saksbehandleren for at barnet får den informasjonen og de beslutningene som kom fram i møtet. Fase 3. Kartlegging og utredning i helsetjenesten. Helsetjenesten kartlegger barnets helse for å avklare om barnet har behov for videre helsehjelp. Kartlegging og vurdering sier noe om barnets symptomer og vansker, og gir anbefaling om hvilke tiltak som kan være hensiktsmessige fra helsetjenesten eller andre tjenester. Kartleggingen inkluderer samtale med barnet. Fase 4. Statusmøte. Barnevernstjenesten inviterer til statusmøter der alle samarbeidspartnere deltar.
Hensikten med dette møtet å evaluere og justere pakkeforløpet sammen med barnet og familien. Tema som bør tas opp i statusmøtene status for kartlegging og utredning, barnets og familiens tilbakemeldinger, tilbakemelding fra involverte tjenester, om riktig helsetjeneste involvert, behov for akutte tiltak og ansvarsfordeling. Fase 5. Avslutning av pakkeforløpet. Pakkeforløpet kan avsluttes når kartleggingen og utredningen viser at barnet ikke har behov for oppfølging eller behandling i helsetjenesten, eller når kartleggingen og utredningen viser at barnet trenger oppfølging eller behandling, og at neste avtale og kontaktperson i helsetjenesten avklart. Barnevernstjenesten og helsetjenesten samarbeider fremdeles dersom barnet har behov for hjelp fra begge tjenestene. Barnet og familien involveres når det vurderes å avslutte pakkeforløpet. Barnet informeres om hvordan barnets synspunkter ivaretatt og begrunnelsen for beslutningene som tatt. Dersom barnet får behov for psykisk helsehjelp på et senere tidspunkt, og barnevernstjenesten fortsatt involvert, skal vi starte forløpet på nytt. Det igangsatt arbeid med å utvide pakkeforløpet til å gjelde somatisk helse, tannhelse og seksuell helse. Du finner mer utfyllende informasjon om pakkeforløpet på Helsedirektoratets nettsider.